Det här är en presentation om periodesystemet som bygger på Tellus 9 och lite från Wikipedia. Tellus 9 är en lärobok som brukas mycket i 9 klass. Periodesystemet är en väldigt viktig ting i naturfag som uppsummerar alla grundstoffen som vi känner till och ställer dem i system. Så att det ska vara lätt att finna ut vilka egenskaper grundstoffen har och vilka andra grundstoffer de ligner på. Den som har fått äran för att vara uppfinnaren av periodesystemet är en russisk kemiker som höll till i Sankt Petersburg på slutet av 1800-talet, som heter Dmitrij Mendelejev. Och grunden till att han regnas som uppfinnaren av periodesystemet är att han gjorde vissa förbättringar på uppfinnelser som har varit gjort tidigare. Och vi kommer tillbaka till det i starten av presentationen. Det vi för övrigt ska ta upp här är lite om periodsystemet och lite om någon av huvudgrupperna i systemet. Och det gäller ädelgassen som står längst till höger. Det gäller grupper vid sidan av som kallas halogener. Och det gäller den gruppen som är märkad med rött till vänster, alkalimetall. Ja, periodesystemet til Mendelejev ble publisert i 1869. Og her var grunnstoffene da ordnet etter hvor tung den var. I perioder nedover i systemet. Nye perioder i systemet kom til når de grunnstoffene det var snakk om begynte å ligne på de som var i perioden foran. Og han Mendelejev lot det stå åpninger i systemet, der han forventet at det ble oppdaget nye grunnstoffer, altså grunnstoffer som enda ikke var oppdaget. På den måten kunne han forutsi egenskapen til enda ikke oppdaget grunnstoffer. Og de to grunnstoffene som ofte blir nevnt i forbindelse med Mendelejev, er gallium og germanium. Selv om han ikke hadde plassert dem inn i systemet, hadde han forutsatt sagt hvilke egenskaper de kom til å ha, ganske nøyaktig. Genistreken til Mendelejev var at han bytta plass på grunnstoffet, sånn at et tyngre grunnstoff ble plassert foran et som var lettere, hvis de kjemiske egenskapene til stoffene tilsa det. Og det gjorde han blant annet med kobolt og nikkel. Så her har læreboka litt feil i det den påstår at det var noe man fant ut etter Mendelejev. For det var nemlig Mendelejev som gjorde denne lille tvisten at han bytta om på grunnstoffet selv om dem, altså massen tilsa at at de skulle stå i en annen rekkefølge. Så uten å kjenne til edelgassene, som enda ikke var oppdaget, og uten å vite hvordan atomene var bygd opp, så hadde han Dmitrij Mendelejev laget et system som med bare med få rettelser brukes den dag i dag. Da atomets indre ble kjent rundt 50 år etter at han Mendelejev hadde presentert periodesystemet, så viste det seg at han Dmitrij Mendelejev hadde ordnet grunnstoffene i stigende rekkefølge etter atomnummer. Og det vil altså si etter antall protoner i kjernen. Så da Joseph Thomson, Ernst Rutherford,
Og senere James Chadwick oppdaget de tre elementærpartiklene, elektron, proton og nøytron, så ble det klart at periodesystemet stemte for de grunnstoffene som ble oppdaget. Et år etter Mendeleev publiserte en tysk kjemiker ved navn Julius Lothar Meyer et periodesystem som lignet veldig mye på det han Mendeleev hadde kommet med, men han Meyer forsøkte ikke å forutsi nye grunnstoffer, noe han Mendeleev altså hadde gjort. Og det var en av grunnene til at Mendeleev sitt system regnes som det system som markerer oppfinnelsen av det moderne periodesystemet.